Jeg gleder meg veldig. Vi gleder oss. Ikke glipp av denne delen av aktualitetsmagasinet Kongehus dere aldri har hørt om. Det er min største interesse. Ja, trommeslagere. Kjære landsmenn, velkommen til feiringen av prinsessens fødselsdag. Beste prinsesse, noe land kan ha. Prinsesse! Litt æren er ikke tilfeldig. Jeg har ikke kommet hit helt uten. Skjønner. Slutt! Du kunne jo kanskje slippe oss løs da, så hadde jeg kvitt hele problemet. Hvis ikke trommeslagere klarer å redde henne da. Vi skal være venner av det som vi har sammen, at det ikke slutter her. Har du lyst til å bli med oss på festen? Hvis du vil, så kan du bli med oss nå. Det blir fest og spill og dans, slik og si som til i hast. Vil du være med? Får du henge på? Var det gøy, eller? Så barna spiller fabelaktig. De er i rollene sine, de gir alt, og det er en fornøyelse å være publikum.